Hei, og velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det siste challenge-video i 2015. Og siden det er da snart 2016, så tenkte vi å ta 16 ting av de to tingene her, og den Bean Bottle. Så vi kan velge 16 ting. Det kan være alt til sammen, så det kan bli veldig ekkelt. Så da kan vi starte å velge hvilken ting vi skal ha av 16 ting. Jeg har da valgt en sånne. Ja, jeg har valgt disse her. Jeg har valgt da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det er 6 sånne Bean Bottled. Og da velger jeg 7, 8, 9, 10. Så da har jeg 10. Da trenger jeg 6 til. Jeg tar 1 chilinøtt og 2 sånne, 4 sånne supersalte. Jeg tar 4 sånne sure drops. Jeg også. Så tar jeg 4 sånne sure drops. 1 chilinøtt. Og så tar jeg. Nå har jeg 10 ting, og da velger jeg 2 sånne chilinøtter. Da har jeg 12, og så tar jeg en sånn til. Da har jeg 7 sånne. Så nå har jeg 13 til sammen, og så tar jeg 2 sånne. Da har jeg 15, og så skal jeg velge en ting til. Da velger jeg. Så da skal jeg vise det jeg skal spise, så kan Daniel også vise det han skal spise. Så det er det jeg skal putte i munnen samtidig. Så det her kommer til å bli det ekleste jeg har gjort. Så dere må regne med at vi kommer til å spy. Og da er vi snart klare. Vi har da disse to tingene her. Det er de to tingene vi har. Det her er jo da det droppset som Daniel har i hendene nå. Jeg skal ta 16 av de droppset. Daniel skal ta 16 av de droppset. Han kan velge hvilken ting han vil ha, bare det er 16 ting. Så Daniel tror jeg velger 16 av disse her, for det, ja, det er i hvert fall det han velger. Og jeg skal velge da dette her, og vi skal ta det i munnen samtidig. Så det her kommer til å bli litt kvalmt. Vi har da også med 2 poser. Har du telt hvor mange du har der? 16. Ok, da tar jeg det her i hendene. Jeg må bare ta fram posen. Ja, jeg skal bare ta det her i hendene. Det går sikkert bra. Jeg tror ikke jeg tar seg alle 16, altså. Jeg må ta et sånn. Er du klar? Ja. Ta alle i munnen. Jeg får ikke fri. La meg av på! Jeg spyttet opp 4. Det er liksom sterkt og surt og salt og alt samtidig. Det er herregud. Jeg tror ikke du vil se opp i posen, for å si sånn. Det er smakket. Jeg spyttet i 4 stykker bare. Så spiste jeg resten. 12 stykker da. Som jeg spiste. Jeg hadde det ikke så lenge i munnen, men ja, det der var dritekkelt. Ja. Det er det ekleste jeg har smakt. Det er fortsatt den ekle smaken av alt mulig. Jeg har liksom tatt og spist gjennom denne YouTube-kanalen her, som jeg har hatt som challenge og sånt. Men ja, det her var da siste challengen i 2015. Så håper dere har kost dere med denne videoen her.
Så da sier vi ha det. Så gjerne del med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!